Ja, det stormer fortsatt rundt KrF-leder Knut Arild Hareide etter at det ble kjent at partiets familiepolitiske talsmann viet et homofilt par. Nå melder mange seg ut av partiet. Nei, budskapet om at homofili er en synd er vel den viktigste grunnen til at jeg ble kristen. Ja, det er vel den eneste grunnen til at jeg ble kristen. Han har vært aktiv i partiet i 20 år, men nå er det nok. Eldøen mener KrF svikter i det viktigste religiøse spørsmålet. Nei, Bibelen beskriver jo så vakkert hvordan ekteskap skal bestå mellom en mann og en kvinne, og at homofile skal steines til døde. Eldøen har i flere år engasjert seg for å få partiledelsen til å endre kurs. Det står tydelig i partiprogrammet, Knut Arild, at mann og kvinne, ja, de skal leve på 1950-tallet. Hva er det du skriver? Jeg så at du satt og skrev, Knut Arild. Forsøker du nå å skrive om partiprogrammet på direkten? Nå har Eldøen meldt overgang til de kristengammeldagse, og forfølge av flere profilerte KrF-politikere. Så er KrF tydelig på? Partileder Knut Arild Hareide har blitt kritisert for å være utydelig i spørsmålet om homofili, men hevder selv at han er tydelig fordi han sier tydelig mange ganger. Og å være tydeligere i dette spørsmålet, tydelig at vil jeg også være tydelig på å forvente en tydelig budskap. Så er KrF tydelig på tydelig avklaring. Tydelig på at dette vil ikke vi kommentere. Eldøen tror ikke det er Guds vilje at mennesker skal akseptere homofili. Da hadde han vel kanskje ikke skapt meg sånn at jeg kastet opp masse hver gang jeg så på Pride. Han hadde vel kanskje stoppet steinene som jeg kastet mot Pride i stedet, tenker jeg. Men det gjør han ikke. Ja, vi tar en liten pause her på 5080 Nyhetskanal. Når vi kommer tilbake så skal vi høre at den pedofile nordmannen som er løslatt i Gambia, nå søker kirkeasyl i den katolske kirke.